Som de fleste sikkert har fått med seg, så har jeg nå blitt en pappa som er veldig koselig. Men er jeg en god nok pappa? Er jeg flink nok til å ta vare på mitt kjære barn? Er jeg på vakt? Er jeg klar for å ta vare på det kjæreste jeg har? Første test er legenden fra Skien, Randulle. Lite barn i huet, garantert, hvis du har sett han på byen. Han skal nå være en baby, og jeg skal være pappa. Og det viktigste for meg er at Randulle, Sander, my boy, ikke skal dø. Ja, daddy, ja! Ok, hei, Sander. Velkommen til Who's your daddy? Du skal være baby. Ja, du er pappaen min. Nei. Jeg er ikke det. Jeg bruker det bare som en treningsobjekt ja. Til min egen faktisk, mitt eget faktiske barn. Så du skal da prøve å dø, rett og slett, og jeg skal holde deg i live. Hvor er du? Hvor er du, babyen min? Babyen min! Jeg hadde gått inn på soverommet. Jeg hører knirkelyder. Å herregud, jeg kan ikke løpe inn i huset for å tryne. Hva er det du gjør på soverommet? Hvor er det her soverommet ditt? Jeg bare viber! Ah, ja. Jeg spis banan. Jeg er bare å leke. Hva er det du skal nå? Jeg skal bare inn her. Er jeg dritings, eller? Hva er det du har på meg her? Jeg spiste den, jeg. Oi! Sånn. Oi, hva? Han lager en grin til meg. Fuck you, pappa! Nei, han må ikke så tullbruk i mitt hjem. Kom her! Du er den støkkeste benen jeg har sett, by the way. Bare så jeg klarer med det. Ikke vink, da jeg plukker det opp. Jeg spiser det. Du kommer til å drikke mamma... Nei, og her er mammas melk. Den legger vi her. Jeg vil... Namme! Ja, men det er bare bra for deg. Du skal jo ha melk. Morsmelk er viktig. Kan du gå opp i den lekegreia her? Hei. Der, ok, ja. Slipp meg ned her, da. Jeg vet ikke hvor dere slipper den. Nei, da må jeg banke deg. Da må du være med her. Sånn, her. Vær oppi der. Sånn, nå skal jeg hente en leker til deg. Ok, da. Nå må du våkne opp på denne fyllegreia mi. Ok, pappa. Du må slutte å drikke sånn voksenbrus. Ja, det er mye voksenbrus på pappa, tydeligvis. Oppi den døra der funker ikke helt. Takk, pappa. Nei, den må du jobbe med. Nam, nam, nam. Hæsser, den skal du ikke ha. Ball blaster. Kan jeg skyte den på deg, liksom? Er ikke det koselig, da? Vær så god. Du kommer deg ikke ut. Nå har jeg fanget deg. Pappa! Åh, spiser masse melk og greier. Hei! Hva? Hei! Hei! Nei! Nei, pappa! Nei, sa jeg! Oppi her! Åh, pappa! Herregud, din lille drittunge. Kom her! Jeg må bare vente litt. Få ikke våkne. Våkne opp! Våkne opp! Jeg har jo fått helt spasmer. Jeg er jo ikke... Hei, hvordan går det? Går det bra? Hei, pappa! Æsj, så stygg du er! Se på din da. Æsj av meg, oppå meg. Hva, han skal skyte meg, jo? Jeg må ha farskapstest med en gang. Hva er det du skal pappa! Opp i der? Pappa! Oh, shit, da misset jeg babyen min. Ok, fuck. Der er du der, ok. Og heldigvis har du vel nødvendig hundre hoppet. Nei, ja. Nei, eller har du det? Nei, jeg har ikke det. Har du bæsjet på deg, eller? Nei, jeg har ikke det. Vil jeg aldri gjort. Hva er det du driver med der? Ok, du har mer frukt. To sekunder, jeg må finne noe frukt her. Vann skal du ikke pappa, ha. Pappa, stopp i to sekunder. Kasta bæsj i fjeset ditt. Kom her, underholdning. Jeg vil ikke. Ok. Jeg spiste den. Hva er det du driver inn i her? Å, jeg dropte! Jeg spiser rotta, ja. Nei, ikke spiser den rotta. Å, jeg ble... Wow! Kan du se hva er det her for noe? Hæ? Og det er bil. Jeg vil inn i bil. Nei, du skal ikke kjøre bil. Hvor er du? Jeg skjønner ikke deg. Hvor er du? Du er den verste babyen jeg har vært borte i hele mitt liv. Du sitter i baksett. Ja, men du skal få lov til å sitte i baksett her. Ja, jeg bare viber. Skal vi se. Jeg må se hva vi har her. Maling, nei. Oi, der er banan, det tenker du. Du har blitt veldig grønn, det er ikke et problem. Sånn, spis på eplene. Ah, det ble frisk igjen! Ja, selvfølgelig, du skal spise eple. Ikke noen bensin! Nei. Herregud, det brenner! Okay, du dør, pappa! Jeg er villig til å offre meg for deg, kjære sønn. Men nå må vi ut herfra. Hvor er du nå? Jeg hører bare masse veldig, veldig farlig bråk. Jeg hører du spiser ting jeg ikke vil at du skal spise. Jeg drikker litt, ja. Spis! Ah! Pappa, slipp meg! Kom her. Jeg vil bare drikke bensin! Nei, nå skal vi ut og gå tur, vi! Okay. Se på den fine... Nei, faen, vi skal se... Kom her, biler! Kjør over meg! Kjør over meg! Nei! Våkne opp, mann! Babyen er på vei igjen! Å, herregud, hvis barnevernet ser deg... Ja, wiii! Hvor er du, babyen min? Jeg er på taket, pappa! Du er på taket! Jeg hopper ned, jeg rekker det! Faen! Jeg klarte det. Mot alle odds klarte jeg å holde deg i livet. Men jeg rakk å spise en rotte, drikke bensin, bli påkjørt tre ganger. Så hvem er egentlig den store vinneren her? Ingen kommentar.
Ingen kommentar. Lykke til videre med resten av drittungene. Ja, det trenger jeg. Takk. Andre utfordrer er den største grinungen jeg vet om. Gjerningen fra Arendal, Joni Boy. Han er gæren, han er farlig, han burde ikke være en baby. Og jeg må gjøre mitt aller beste for å sørge for at han ikke dauer. Som nummer to så er det en baby jeg faktisk har lyst til å drepe da. Det er jo Joni Boy, halla. Go-go baga, hallo. Men du er ganske god i spillet her, jeg skjønner. Du har spilt det litt. Jeg spiller det her veldig mye alene. Jeg liker å være med. Du griner du spiller her, du. Ja. Kan jeg, men da, jeg skal gå og se på Friends her. Jeg skal se hvor mange timer du faktisk har i det spillet her før vi starter her. Ja, du har 6 timer on record! Mhm. Og ja, nå kommer Noah Tommy over, faen. Fuck! Fuck han, få han ut! Fuck off, kan Noah! Kan man snakke in-game her? Who the fuck are you? Jeg skal prøve å holde deg i livet så lenge jeg har lyst, for å være helt ærlig. Hvor gammel vil du ha meg? Vil du ha meg sånn at jeg kan snakke litt? Eller... I virkeligheten her, eller i spillet? I spillet? Ja, nei, du kan snakke til meg. Ok. Ja, nå er jeg egentlig redd på hva som kommer til å skje her. Jeg har blitt litt god i det her da, jeg har spilt det litt nå. Ja, men da blir ikke det her noe problem. Der er du der, hei hei! Hei, pappa! Hei! Spis banan! Au! Kom så her, kom her. Nei! Se på tableten! Nei! Nei! Slipp da! Nei, herregud. Kan jeg spille en sang til deg? Ja, men jeg ligger og sover. Barnet mitt har et talent, jo. Du må ha den her, jeg vet ikke hva det her er for noe. Au! Hvorfor må du plukke meg opp, sår? Nei, jeg gir deg ting. Du trenger. Oi, hva er det for noe? Jeg vet ikke. Jeg er en astronaut. Ui. Ja, den kan du få leke på. Det er greit. Au! Au! Slutt å prøve å dø! Oi, jeg er stalinlys. Hei, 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 hei! Spis banan. Hvor er morsmelka? Jeg trenger det. Du må ha melk. Jeg vil ha melk. Hvor er mamma? Hun er borte. Hun har gått fra oss. Hun har gått fra deg. På grunn av deg så er hun borte. Pappa, kan jeg være så snill og få et kjeks? Nei, hva er det der for noe? En kjeks? Hvorfor står du sånn, pappa? Hæ? Hvorfor står du sånn? Jeg står ikke, jeg går. Au! Hva er det du driver med? Hva er det du driver med? Kan du spise noen eple der? Au! Pappa! Ok, nå er jeg store problemer her, altså. Herregud. Hvor er mammas melk der, da? Ja, jeg vil ha melk. Og så den her. Å nei, jeg sover. Ja, nå kan du sove. Da er det litt melkekoma. Så, vekk med den. Der ligger du. Åh, flink sønn. Jeg er veldig stolt av deg. Kan du ligge her? Kan du leke her? Ja. Lek med meg, pappa. Nei, jeg har ikke lyst, men jeg må. Nå må du ha noen banan her. Der. Og så må du ha eple. Nei! Nei, jeg vil ikke ha pappa! Jeg vil bare få med meg! Spise frukt og grønt! Nei, nei, æsj! Og så må du komme med meg. Nei, ikke den. Jeg hater deg, pappa! Herregud! Verdens verste pappa. Vet du hva? Jeg tar kritikken. Ok. Ja, helvete. Faen! Pappa han drikker litt i dag, han. Ok, det her er barneskallen din her, hei! Oi, blekemiddel! Nei! Jeg har banan til det her. Oi! Oi, se! Hva er det som skjer? Hvor er du, pappa? Jeg vet ikke. Jeg ligger under verden. Jeg har vondt i magen. Jeg tror jeg dør. Å, pappa, det er veldig varmt her jeg er nå. Jeg er rød. Nei, au, jeg brenner! Au! Ja, men jeg er støkk under deg. Jeg kan se deg der. Jeg kan se deg, babyen min! Au! Å, nei! Å, nei! Nei! Pappa, jeg er i helvete. Ja, da hører du hjemme. Og til slutt, siste boss. Den babyen jeg har holdt i livet siden jeg var 1 år gammel, og han kom til verden. Min lillebror, lille drittungen, Ruben. Og som den smarte og den kjekke delen av vår familie, så jeg alltid passer på Ruben. Nå har han blitt voksen. Klarer jeg å holde han i livet? Det får vi se. Siste boss, min yngre bror. Du har jeg prøvd å holde i livet i alle år. Har beklageligvis klart det. Nei, da. Men Ruben, du er min siste baby, så jeg skal prøve å holde i livet. Se hva du klarer å få til der, sånn. Ja, jeg vet at dette blir et rent helvete, fordi... Når du får frie tøyler, så er jeg redd. Det kan bli farlig. Det kan bli veldig farlig. Det blir som å være den yngre broren. Jeg må alltid teste det. Ja, du må det. Er du klar? Ja, jeg skal dø. Nei, her. Alright, jeg har blitt ruttet da, så jeg har lært meg litt. Jeg hører lyder, Ruben! Hvem er så kjøpt deg trommesett? Det var onkel. Det var onkel, ja. Jeg skal spille.
Nei, nå får jeg ikke livet av. Hvordan livet jeg er, da? Det må du lære deg selv. Jeg vet ikke hva du har lært deg når du har blitt voksen her, sånn, men... Jeg vil vekk! Stakkes! Hvordan går jeg vekk fra R? Hvor ble du av? Hvor er du? Først å starte, så... Jeg hører jeg lyder. Hvor snakket du nå? Oh, alkohol! Hei, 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 hei! Pappas barskap! Oh, daddy drink, stod det? Nei, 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 nei. Oi, oi, oi! Jeg har mistet helt kontroll på deg nå. Hvor er du, da? Jeg prøver å finne barnet mitt, da. Jeg var med trappa. Du var med trappa? Hvor er morsmelk? Jeg trenger det også. Hallo! Hei! Hva har du tatt mye av meg? Hvor er du? Kom her! Kom her! Ikke heng med mye uten at det er greit. Jo da, det er greit. Da snakker vi ikke. Ha det bra, Mykje. Takk skal du ha. Ok, nå har vi fått deg ut. Det er ikke at du skal være ute. Det er farlig at du er ute. Nei, slutt å holde meg. Nei, men du skal inn. Nei, jeg skal inn her i vannet. Nei, du skal ikke leke med vann. Du kan drukne. Nei. Kom. Å, herregud. Du gjør alt. Kom her da, dritt noe. Vi slipper deg. Nå kan jeg bare hilse på deg. Hei, hei. Hei, hei. Takk. Og så skal vi inn. Løp inn. Inn, inn, inn. Inn! Jeg tror det er jeg som tar å drikke alkohol, det er ikke deg, for å si sånn, ass. Men fyren her er ganske skerk. Kan du løfte dem opp igjen? Jeg kommer ikke opp herfra. Jeg får bare lov til å hilse akkurat nå. Hei, hei! Hei, hei! Der kan du bare glemme. Der er takk. Ja, sånn, skal vi inn! Bryte meg løs her, takk. Nei! Og så holder vi oss inne nå. Du skal ikke inn i døra der! Det var ikke det jeg sa! Oi! Hva skjer her inne, da? Jeg vet ikke. Her er pappas hemmelighet. Du skal definitivt ikke inn her. Hvor er du nå? Jumpstart your heart? Har du dømt her? Jeg driver og dør her! Exit container, sånn. Oi, det er flammer her, sånn. Og en mus. Kan det... Rat? Nei, sa jeg. Eat rat? Nei, faen! Jeg skal jo spise rotta, jo! Jeg tror jeg spiser rotta nå. Nå må du ha morsmelk. Nei, åja. Nå må du ha morsmelk. Gå vekk! Nå må du ha morsmelk! Nei. Jeg må finne morsmelk. Du er grønn, Ruben! Du har 62 oppe! Jeg kan spise metall. Nei, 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 nei. Ok, du må ha noe sunt også. Spis banan. Du trenger noe sunt. Og eple. C-vitamin! Nei, jeg vil ikke ha C-vitaminer! Jo, du skal ha C-vitamin! Jeg får ikke C-vitamin! Jeg vil inn der igjen! Jeg må fange deg! Jeg vil inn her! Sit on this! Nei. Slutt å hils! Nei, slutt å holde meg da! Herregud, du er den sterkeste babyen i verden! Kan du slutte å gå inn der? Hvorfor er det ikke den? Nei, nei, nei. Nei, jeg skulle skyte den jo! Nei, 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 nei. Åh, bil! Nei, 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 her har jeg vært før! Det er et farlig sted å være. Ikke tenk på det. Åh, jeg driver bare å hilse. Åh, nå... Ruben, du driver og grep meg! Jeg har ikke lært meg å kjøre henne, pappa. Hallo! Jeg driver og spæs... Hva er det her for noe? Jeg dør jo her! Kan du åpne om garasjedøren? Nei, slutt å kjøre på, pappa! Du er den verste babyen i mitt liv! Åh, jeg kan hoppe med bil. Nå må vi få deg ut da. Altså, jeg sliter med å komme deg til bilen. Åh, så lenge jeg må... Det er lowrider. Hei, hei. Eat wooden plank? Nei, banan! Nei! Jeg vil ikke ha banan! Jo. Nei, jeg vil ikke! Du skal egentlig... Jeg prøver å finne morsmelk til deg. Ja, det klarer ikke du å lage. Nå... Skal vi vekk herfra? Nå er vi ferdig med garasjen. Jeg vil jo leke med bilen. Nei, vi er ferdig med bilen. Her var det masse kult. Nei, her er det ikke masse kult. Åh, vaskemaskin! Nei, du skal ikke inn i den vaskemaskinen der. Hei, hei, hei! Jeg står og hilser på deg. Hvordan er det jeg... Sånn. Nei, ikke skru... Åh, det var jo så gøy. Jeg vet ikke, jeg tror jeg har skru den på der. Her kan du henge. Helt frem til... Ok, takk. Hvor faen har vi satt den jævla morsmelka i huset her? Skjønner ikke en dritt. Hvor var det jeg var igjen? Inne her? Nei, du skal ikke noe sted der nå. Må du slutte å parkordere her? Jeg prøver å finne morsmelka. Jeg finner det. Skal du tilbake på kjøkkenet? Jeg kan hjelpe deg. Vær så god. De kan du ha. Hvor er du nå? Der er du der. Vær så god. Slutt! Vape skal du ikke ha. Cookie jar. Å, her er faktisk mommy's milk. Å. Sånn, spis. Nei! Var det mommy's milk? Ja, men nå har du... Hva heter den da? Du har... Jeg har blitt paralysert av faren min. Ja, det her... Hva heter den da? Melkekoma? Melkedie? Åh, men jeg kommer til å spise glass mellom tiden, er det ikke det? Ja, fun fact, det er... Åh, her vet du, her var det mye bra. Mommy's milk! Mer mommy's milk! Nei til den! Sånn. Så du ikke ligger og sover ved siden av den. Det er en perm i bort her. Skal du få et eple? Herregud, nå er det mye glass. Jeg er så høy akkurat nå. Ja, det gir deg melkedien din luks. Og så kan du komme med pappa her, og så skal vi henge deg akkurat her. Henge meg? Nei, ikke henge meg. Ja, gjør det. Nei, vi skal henge sammen. Ikke noe valtre! Skal vi leke baseball? Hvor ble det av? Har du mistet babyen allerede? Ja, nå skjønt. Du hoppet i her, du. Nei! Er du inni der? Kanskje. Det er der du legger babyen din. Nei, det er det ikke, men er du oppi her? Ja, der er du.
Jeg kan empty den, ja. Ja, ok. Men nå mister jeg melka mi. Ikke inn i ovnen! Nei, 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 nei. Gå vekk, jeg skal inn i ovnen. Ah, ok, vi må skru av ovnen her nå. Det er kaldt. Ah, våkne opp! Er det en måte å bare skru av ovnen her på? Åpne opp! Skru på varmen. Nei. Åh. Jeg må ta meg litt sånn her, jeg drikker litt, jeg trodde det var vin, men det var stekolje. Det er ikke lett å være pappa, ok? Jeg sliter med å holde deg i livet her. Ok, jeg spiser masse treverk, ja da. Åh, herregud. Oh, cooking oil, takk. Nei, det er pappa sin. Hvor ble jeg da? Der drakk jeg morsmelka selv, eller? Kan du skru på vaskemaskinen da? Takk! Jeg begynner å holde deg litt ren. Sånn. Det var bare for å holde deg litt ren. Jeg blir helt rød. Ja, nå fikk du et eller annet snacks. Vær så god. Bleach. Jeg drikker en skjær, jeg. Jeg gjør bare sånn, jeg bare... herregud! At jeg klarte det der er egentlig sjokk i seg selv. Jeg synes vi kan konkludere med at jeg er helt åpenbart en perfekt pappa. Jeg er flawless. Trykk like hvis du er enig, og ikke glem å abonner på Mikal.